Jeg tar bussen alene inn til der som mormor bor. Mormor bodde i Horningdal i Nordfjord. Når jeg vokste opp, så var det sånn at jeg hadde en opplevelse av å ha verdens beste onkel. Min onkel, han var ikke gift, og han hadde ikke barn, så han hadde mye tid, og barn trenger de voksnes tid. Han hadde et fang som var romslig og varmt, og som var godt å sitte i. Han hadde alltid penger til is. Han var ekstremt fantete, og jeg bruker også å si at han var den første mannen som kalte meg for pus. Det jeg ikke hadde tenkt over før denne sommerdagen, det var at når jeg og Reidar var sammen, så var vi alltid omgitt av den nærmeste familie. En times busstur fra Stranda til Håndalen, det er en time langs Vinge til Vestlandsveia. Reidar, han sitter ved vinduet, og jeg sitter ved siden av. Og når bussen tar seg gjennom Strandadalen, og folk kommer på og går av bussen, så gjør alle akkurat det samme. De snur seg og ser på Reidar som om de aldri har sett en onkel før. Det var det jeg tenkte. Noen de nikket og smilte til meg, som at jeg trengte trøst eller var flink som var sammen med han eller noe. Og andre de så på Reidar som om det var noe galt med han. Siden jeg alltid da hadde vært omgitt av den nærmeste familien når jeg var sammen med Reidar, så hadde jeg ikke sett de blikkene på Reidar før. Men han hadde jo det. Gjennom hele sitt liv hadde han møtt de blikkene. Og han så at de blikkene gjorde noe med meg. Så bak bussetene der så tar han Reidar handa med. Og så lener han seg bort, og så visker han. Du vet, Margaret, jeg er ikke som alle andre. Og da kan jeg huske å tenke, du er bedre enn deg, og en dag skal jeg vise deg. Min onkel, han hadde Down-syndrom. Og på den bussturen, når jeg satt der, jeg kan huske hva jeg hadde på meg, jeg kan huske hvordan bussetet var mot baksidene på lårene, at det hadde vært sol på set, og at det var varmt. Men mest av alt så kan jeg huske hva jeg tenkte, mens jeg prøvde å holde tårene tilbake når de brant på baksiden av øynene, for jeg ville ikke at Reidar skulle se at jeg gråt inni meg. Men det jeg tenkte var at jeg vet noe om min onkel, jeg vet noe om han, som hvis de andre på bussen hadde visst det samme, så ville ikke de ha sett på han med de øynene. Og på den turen så ble fortelleren Margaret Olin født. Reidar, han var født i 1950. Barn som Reidar på den tida, de ble ikke behandlet på like linje med andre barn i Norge. De hadde ikke rett til å gå på skole. De gikk rundt i bygdene, og man kalte dem for idioter, for tullinger. Og Reidar sine søsken og andre barn som Reidar sine søsken, de slåss fordi at de hadde en bror eller søster som var sett på den måten. Min mormor, hun var jordmor, og hun var utdannet sykepleier. Når man bygde opp de sentraliserte institusjonene, så valgte hun å sende sønnen sin dit, fordi hun ville at han skulle lære seg at han skulle få gå på skole, at han skulle få lære seg et fag, og at han ville være beskyttet ved at han var blant sine egne. Hun trosset sin mann og sin svigerfar, som mente at hun ikke var en god mor når hun sendte sønnen sin fra seg. Det kom frem etter hvert at han Reidar og de andre barna ikke hadde det så godt på Solbakken. Da kunne min mormor ha tatt han Reidar hjem igjen, og så kunne hun gitt sin mann og sin svigerfar rett. Men mormor, hun var ikke av den støpningen, så det var ikke det hun gjorde. Etter hvert så reiste hun til Solbakken, og så tok hun seg jobb der. Og hun kom dit like før 17. mai. Da gikk hun inn på kontoret til direktøren, og så spurte hun,
Hvor kjolene til jentene, hvor dressene til guttene, det 17. mai snart? Og da svarte han at det som vanlig praksis her på Solbakken på 17. mai, det at hvis du har klientene, han kalte barna på Solbakken for klienter, det at hvis du har klientene inn i bussen, og så kjører vi ned til Florø sentrum, og så ser vi på barnetoget gjennom bussvinduet. Da gikk mormor inn på det rommet hun hadde fått tildelt. Hun tok et hvitt laken av senga si, hun spikret det på to stenger, og hun skrev med svart tusj, vi er en nasjon vi med, og så tok hun med seg barna i 17. mai-tog det året, og barna på Solbakken gikk i 17. mai-toget de kommende årene også. Så startet en sakte reformering av Solbakken, som handlet om å forby medisinering mot heimlengsel, som handlet om å bytte ut sengetøyet som var hvitt, som de hadde fått fra sykehuset i bygda, med blomstrette sengetøy til jentene, og blått sengetøy med måne og stjerner på til guttene. Etter hvert som min mormor lærte de andre barna på Solbakken å kjenne, og opplevde at noen av dem kunne si bare to og tre ord, så pakket hun sammen med noen andre reiseveska si, og så dro de rundt i bygdene i vårt fylke og i vårt nabofylke Sogn og Fjordane. Og så dro de hjem til hus og gårder der man antok at det var barn som ikke var friske, som man sa på den tida. På en gård så møtte hun en gutt som var 10 år gammel og aldri hadde eid et par sko, for han var aldri ute. Han ble holdt på kammerset bak kjøkkenet. Det var så stor skam å ha en sønn som han. Det er vondt å fortelle dere, men jeg gjør det likevel. På en annen gård så var det en liten jente som hadde en bås i kufjøset, hvor hun betjente menn i nabolaget. Dette er veldig nær historie til oss. Det er en skammens historie. For noen 10 år siden så ikke vi den uretten som ble begått mot disse barna. At de ikke hadde de selvfølgelige rettighetene på lik linje med andre barn. Og min mormor, hun sa alltid til meg at vi kan ikke behandle noen barn, Margaret, som om de er mindre verdt enn andre barn. For noen år siden så lagde jeg en film som heter Engelen. Da ble jeg invitert opp til Florø. Jeg reiser mye med filmene mine. Jeg kom da til Florø og ble tatt imot av kinosjefen, og vi hadde litt tid før vi skulle inn i kinosalen. Da spurte jeg om hun kunne kjøre meg opp til Solbakken, for jeg hadde lyst til å se hvordan det huset var nå. For jeg husker det fra jeg var liten. Solbakken stod tomt. Hele inngangspartiet var liksom blokkert og stengt. Og da spurte jeg henne hva Solbakken hadde blitt brukt til etter HVPU-reformen ble innført. Og da svarte hun med at Solbakken hadde vært mottak for enslige mindreårige asylsøkere. Og da slo det meg denne sammenføringen av min egen og Reidars historie og de barna som jeg da allerede var i gang med å lage film om. Jeg har fulgt enslige mindreårige siden 2001, og jeg har i mange år tenkt at de er i en altfor sårbar livssituasjon til at det er mulig å lage dokumentarfilm om dem. Men i 2009, når regjeringen innførte innstramningstiltak i asylpolitikken for å hindre at flere mennesker skal komme til våre grenser og benytte seg av den menneskerettigheten der å søke asyl, så innførte de ulike tiltak for å hindre den tilstrømmingen. Et av disse tiltakene var å gi enslige mindreårige asylsøkere tidsbegrenset oppholdstillatelse. Det vil si at barn som kommer hit fra de verste krigsområdene i verden, uten foreldre eller nære foresatte, hvis norske myndigheter mener at de ikke har annen grunn for å få lov til å være her, enn at de mangler omsorgspersoner i hjemlandet, så får de være her frem til de blir 18 år, for så å bli returnert. Ved at jeg da i mange år hadde hatt kjennskap til at denne gruppen ungdommer
mens de her i Norge og venter på asyl, ikke blir gitt en tilstrekkelig omsorg. De som kommer hit, som mellom 15 og 18 år, de er det UDI som har omsorgsansvaret for. Vi har over 100 års erfaring med barnevern i Norge. 100 års erfaring i å ta oss av barn som nettopp lever uten foreldre og nære omsorgspersoner. Vi bruker over 4 ganger så mange ressurser på norske barn i tilsvarende livssituasjon. Det å være kjent med det, at vi overfor denne gruppa diskriminerer de i forhold til de rettighetene som er nedfelt i barnekonvensjonen, i at de skal behandles på lik linje med andre barn. Og nå vite at noen av de også skulle ha hengende over seg at de skulle bli sendt ut når de ble 18 år. Da tenkte jeg, på tross av vanskelighetene, de etiske problemstillingene i å lage en sånn film, så var jeg nødt til å gjøre det. Fordi noen ganger må man holde opp for sine folkevalgte hvilke menneskelige omkostninger politikk har. De andre kom i oktober i fjor, og filmen har blitt vist i Stortinget og for departementene. Den går ut på kino i Sverige neste uke. Hva er det den filmen forteller oss? Husker dere 18-årsdagen dere? Ditt barns 18-årsdag. Kanskje til og med barnebarn. Jeg husker godt min 18-årsdag. Jeg husker at jeg fikk kake, at jeg hadde lys å blåse ut, og at hele familien var samlet. Jeg husker at mamma sa at nå kan du ønske deg noe, Margaret, fordi at framtiden, den lå der, den var trygg, og den var åpen, og den hadde alle muligheter i seg. For noen ungdommer i det norske samfunnet, så er 18-årsdagen porten tilbake til helvete. Sånn beskriver de det selv. Disse ungdommene som fikk midlertidig oppholdstillatelse fra 2009 og fremover, mange av de ble samlet på Salhus utenfor Bergen. Der satt de og hadde en ubønnhørlig nedtelling til sin 18-årsdag. Jeg har ofte tenkt om ungdommer, særlig når min eldste datter var i 10-årene, at hun burde hatt et skilt rundt halsen hvor det står «Trå varsomt, jeg er under ombygging». Det er noe med hvor ungdommer er. At selv om du er 15, 16, 17, 18 år, så trenger man omsorg. Man trenger ivaretagelse. Det er noen faktorer som må være til stede i barns liv for at det skal gå bra med dem. De må se for seg en fremtid. De må ha fremtidshåp og fremtidstro. Barn må oppleve at deres egen innsats påvirker det livet og den fremtiden de er med på å skape. Hvorvidt du står opp på morgenen og går på skole har betydning for hvordan det går med det. De har påvirkning på sitt eget liv. Barn trenger også å bli sett og hørt. Ingen av disse faktorene er til stede i livene til de ungdommene som blir gitt midlertidig oppholdstillatelser. Svært mange av de har blitt syke. Noen har prøvd å ta livet sitt. Noen har blitt rammet av lammelse, lammet av frykt. Og våre politikere, de har tatt imot meg, og de har tatt imot min bekymringsmelding, og de kan ikke si at de ikke vet. Og nå lurer jeg på om det kommer til å skje noe. Kommer det til å bli et uavhengig tilsyn i mottak for enslige mindreårige asylsøkere? Det er UDI som har tilsyn i dag. De mener selv at de ikke bør ha det. Det betyr at det ikke er et individuelt tilsyn på den enkelte ungdommen som bor der, sånn som vi tar for gitt at det er i barnevernet. Saksbehandlerne som avgjør hvorvidt disse barna får asyl eller ikke, de møter de aldri. De må sitte med i asylintervjuene. Det er ikke bare ordene som kommer ut av munnen vår som forteller hvilken historie vi bærer på. Det er også kroppsspråket og øynene.
Og for de av dere som har sett filmen min, så ville ikke man være i tvil om at Hussein har opplevd de tingene han har opplevd, hvis man så blikket hans. Vi har hatt vergeordninger som ikke har fungert. Vi har ungdommer som aldri møter advokatene sine, hvor rettssikkerheten deres ikke er ivaretatt. Nå vet politikerne våre dette, og jeg krever at vi får et svar tilbake om hvilke tiltak som kan gjøres. Det kan gjøres noe med, innenfor systemet, helt uavhengig av hvilken regjering vi har. Men jeg, sammen med 20 av de store og humanitære